Da er det neste teknikk, og det er padding. Og da skal vi starte her, for her er det en relativt slak paddebakke. Og da skal du ta en tur opp på høyre hengarm, og en på venstre hengarm. Vi ser at du kan starte med den siden som du føler at du behersker best. Den første opptaket er på god sida. Det er venstre hengside. Den ser jeg at du ikke bruker like mye. Dette er litt forskjell på høyre og venstre hengside. Ja. Og det kan vi tenne nå at vi skal jobbe litt ekstra med venstre side, men vi skal starte nå uten stavar her. Nå skal vi trene padling uten stavar. Så bytter vi ut det med opp og trykke ned med å skruve ifra side til side. Men vi kan starte egentlig litt på samme måte med å bruke armene diagonalt. Liksom det. Så bare få enda litt lengre armarbeid her. Er det bra? Det er en bra start her. På samme måte som det vi gjorde i starten, da, så pender armene mest mulig rett fram og rett bak. Men det du kan starte med nå, er at du kjenner at du kan fullføre enda mer. Det vil si at du kjenner at du kan strekke enda mer ut i armarbeidet ditt. Grunnen til at det er bedre kan man fullføre armpendler bak, det er at du da fullfører skruvet. Så hvis armene dine er veldig stutte, så blir det stutte skruv. Blir armene, har du lange armer her, fullfører her, så får du lengre skruv og mer trykk. Og det som skjer nemlig i det du gjør her, når du trener uten stavar, det er at du kjenner at du virkelig skruvar, og det du gjør da, at du bare strekker ut, ikke sant? Den er fin! Armene pendler rett fram om kroppen din, og så strekker du ut bak, ja. Fullfører armpendler bak. Fullfør armpendler bak, ja. Er riktig? Der, ja. Neste øvelse, på samme måte som vi gjorde det borte i enkellands dubbellands. Hender på høftekammeren. Den er litt mer krevende, men det er samme beinarbeidet. Akkurat samme beinarbeidet, men uten å få løft til å bruke armene dine. Ja, bra start. Jeg jobber riktig. Ta en runde til. Fullfør skuv. Skuv og gli. Det var en del lettere når du fikk løft til å bruke armene, var ikke det? Enda armene dine hadde ikke noen direkte funksjon. Du hadde ikke stavar på, men du kjenner likevel at det var lettere å få til. Og det er både med at det er lettere å få skruvet helt igjennom når du får løft og la armene dine pendle langt. Og så en annen ting, det er at når du bruker armene diagonalt, liksom det her, så er det lettere å treffe med posisjonen på rett tid, på rett plass. Så da ser du at hvis jeg skal gjøre det veldig rolig nå, så ser du at jeg vender ut på venstre skiet mitt her, jeg vender ut på høyre skiet mitt her. Og det skjer helt naturlig. Ser du at jeg vender ut mot mitt venstre ski der, og mitt høyre ski der. Da gjør vi videre. Padling uten stavar. Det kan starte med høyre hengarm, for det er den jeg kan bruke mest. Prøv å etterligne padling uten stavar. Her er det naturlig å få like bra skruv med både høyre og venstre. De to første øvelsene, de er helt symmetriske. Det vil si at det er akkurat det samme skruvet, både på høyre og venstre. Det er naturlig her, og det er helt naturlig her. Men når du da skal bruke armene som i padling, så har du altså et stavisett på, i dette tilfellet, høyre hengsida di. Og så har du et fribeinskruv på venstre, uten stavarbeid. Men at du da kjenner at du kan ha like bra skruv med både høyre og venstre, er kjempeviktig her. Du kjenner at armene dine nesten er langs etter kroppen, i stedet for at de er langt ute, for eksempel. Så ser du at armene dine, hendene dine, er langs etter kroppen her, og at du fullfører bak. På nytt, når du fullfører bak, så fullfører du skruvet. Og her er du ute etter å få skien til å gli. Hele veien, både på høyre og venstre side.
partiet bytte side. Der ja, du kjenner at du får skikkelig bra trykk og flyt i beina deg ditt.